Hei, og velkommen til Vipers julemagasin. I dag har vi fått besøk av selveste Linn Sulland. Hei, Linn. Hei, hei. Vi skal bli litt bedre kjent med Linn og ja, juletradisjonene i familien din. Så du kan bare starte. Nei, vi har jo som alle en del juletradisjoner. Det samme vi gjør hvert år. Vi trener alltid på morgenen, den kanskje litt spesiell. Og så det kirkegården og hjemme med familie og spise middag og åpne gaver og superkoselig. Ja. Hva synes du det beste med jula? Det jo å ha mye tid sammen med familien, som man ikke vanligvis har. Og så synes jeg det ekstremt koselig. Man koser seg sånn sammen. Mm. Det liker jeg best. Og den rareste julegaven da? Den rareste julegaven? Ja, det klarer jeg ikke å komme på. Jeg har stort sett folk som vil gi meg noe jeg har lyst på, så jeg har egentlig ikke opplevd så mye rart. Nei. Så jeg klarer ikke å komme på noe. Ja, men så bra da. Ja. Det er deilig da, å få det man ønsker seg. Hva den beste julebrusen da? Jeg har egentlig ikke likt julebrus så mye, men de siste årene når det har kommet lett julebrus fra Hamar og Lillehammer, den synes jeg supergod, så den drikker jeg. Ja, bra. Skal vi ha noen raske enten eller spørsmål her? Så Askepott eller reisen til julestjen? Reisen til julestjen. Ribbe eller pinnekjøtt? Pinnekjøtt. Himmel på jord eller deilig av jorden? Deilig av jorden. Kakemann eller pepperkake? Pepperkake. Hard eller myk pakke? Myk pakke. Juleøl eller julebrus? Julebrus. Og nå skal Linn fortelle oss litt om dagens julesponsor. Ja, dagens sponsor er Elins Hatter. Det er en fin damebutikk her i byen som selger både hatter og klær og tilbehør. Så dit kan du ta turen hvis du skal kjøpe gave til mor eller en venninne eller lignende. Og vi har fått et gavekort fra Elins Hatter, og for å vinne det gavekortet så må du gjette riktig på hvilken julesang Linn vinner på nå. Kjempebra! Hurra! Hello, then we are back on the beach again, and today we have a very, very nice girl from Holland, from the team where Jesse and Linn and Annick and Birgit and all other the players have come from. So, what's your name? My name is Maud. I'm from Holland. I'm sorry. I'm from Holland. I'm 20 years old and I'm here for holiday. That's great. What we're asking about how you do Christmas home in your country. Can you say something about that, what you eat, and perhaps you will sing a Christmas song for us? Normally we don't eat something special in Holland. A lot of people go out for dinner. This year I'm not at home with Christmas, unfortunately, so I don't know what my family will do this year, but I think they will go out for to a restaurant again. That's great, but you will sing for us, I think. My voice is a little bit today. You can try, come on. Okay. No. She's a little bit sick at the moment, but we were playing a cup final in the Christmas, and then we need support from all over the Europe or the world. So if you can help us with some good sentence, jeg håper Vipers vinner in Norwegian, and look in there. Ik hoop dat de Vipers gaan winnen. Yeah. No, a little bit more. Jeg håper Vipers vinner. Okay. Ik hoop dat de Vipers gaan winnen. Yeah! Thank you.